President, den utvidede regjeringen har lagt frem en regjeringsplattform, en erklæring som følger opp de siste fire årenes samarbeid på borgerlig side, og peker mot en fortsatt utvikling i tråd med de siste årenes på kommuneøkonomi, samferdsel og andre viktige områder. Arnstads kollega og partileder kaller dette for å få frem det verste i hverandre. Det får stå for hans regning. Når det gjelder virkeligheten, så vil jeg stille et par spørsmål. For kommunesektoren er resultatet for de siste årene vi har endelig data, 2016, et resultat som helhet på 4%. Sektorens inntekter økt med 55 milliarder fra 2013 til 2016. Det er alt vesentlig fra økt inntektsskatt og statlige overføringer. Hvor mye høyere er det resultatet enn da Senterpartiet hadde kommunalministeren? Og dersom tallet ikke er tilgjengelig på stående fot, har det gått i riktig retning, altså med høyere resultat, eller i gal retning med lavere resultat? Arnstad? President, det er klart at når man bruker så mye oljepenger som denne regjeringen har gjort, så drypper det litt på kommunesektoren også. Og Senterpartiet har egentlig ikke klagd på rammene til kommunesektoren de siste årene. Det vi først og fremst har påpekt, det er at fordelingen av inntektene til kommunesektoren etter hvert har blitt veldig urettferdig. Svært mange distriktskommuner har fått veldig negative utslag på inntektsfordelingen, mens de store byene tar stadig mer av midlene. Blant annet i mitt eget fylke så er det jo nesten sånn at alle kommunene i Nord-Trøndelag, i det gamle Nord-Trøndelag, får jeg si, de har fått reduserte inntekter og dermed reduserte muligheter til å tilby velferdstilbud til sine innbyggere, og de pengene har gått enten til Oslo, Bærum, Asker eller Bergen. Nilsen. President, jeg registrerer at når det gjelder ulikhet, så er det retningen som er problemet, nemlig at der det tidligere var stor ulikhet, og nå med mindre ulikhet mellom kommunene per innbygger, så er det et problem fordi en ønsker å beholde den gamle ulikheten. Men la meg da gå videre til et annet sektor, der representanten Arnstad har stor erfaring. Det nåværende budsjettet for samferdselssektoren er vel 50% høyere om lag enn da Senterpartiet hadde samferdselsministeren. Også her vil jeg spørre, har det gått i riktig retning eller i gal retning med det budsjettet, og peker ikke det, slik jeg i hvert fall oppfatter det, i riktig retning for tiden fremover? Nilsen? Nei, Arnstad, unnskyld. President, først får lov å komme til litt videre på det med kommuneinntektene. Altså, det er jo sånn at det regjeringen har gjort er at de har på en måte brutt opp og halvert basistilskuddet. Og det advart faktisk dagens statsminister mot for 10 år siden, eller litt mer enn 10 år siden. Fordi det ville være et grep som gikk utover muligheten til å gi likeverdige tjenester til alle innbyggerne i en kommune, uavhengig av om de var små eller stor. Og det er nettopp det grepet som er kanskje det alvorligste den har gjort når det gjelder inntektsfordelingen til kommunene. Når det gjelder samferdselspolitikken, så er vi i det store og hele fornøyd med at regjeringen ferdiger opp den nasjonale transportplanen som vi vedtok i 2013, og også at de viderefører satsingen i 2017. Det synes vi er bra. Det er selvsagt synd at de da i enkelte distrikt velger å nedprioritere veiprosjekt eller togprosjekt, blant annet Trøndelags største kollektivtransportprosjekt, som plutselig ble begravd før budsjettet i høst. Nilsen. Ja, altså både på samferdselssektoren og på kommunesektoren så går egentlig de økonomiske resultatene i riktig retning. Regjeringen som sitter har også redusert skjema- og byråkratikostnader for folk og næringsliv med 15 milliarder hittil, og ambisjonen i den nye regjeringserklæringen er også ytterligere 10 milliarder. Har det kanskje også her gått i riktig retning? President, du vet at enhver regjering som har hatt muligheten til å bruke nesten 100 milliarder i friske oljepeng, kan jo strø om seg på både det ene og det andre. Og det har regjeringen gjort. Noe av det er fornuftig, mye av det har også vært ufornuftig. Og den måten den har vært sentralisert på, og også etter hvert brutt ned og fragmentert distriktspolitikken, er jo et av de store problemene til denne regjeringen her. For det er jo ikke noe tvil om at de har brukt mye av pengene på dem som allerede har mye fra før av, og de har også valgt å satse lite på å få aktivitet over hele landet. Nilsen. President, spørsmålet mitt var om det ikke var bra at man hadde redusert byråkrati og byråkratikostnader for folk og næringsliv med 15 milliarder hittil, og med en ambisjon om ytterligere 10 milliarder. Det valgte man å ikke svare på her, men kan jeg gjerne stille spørsmålet på nytt igjen. Er ikke det bra? Jo, men president, denne regjeringen har jo ikke redusert byråkratiet. Man har jo ikke redusert antallet direktorat. Man har jo ikke redusert antallet statsansatte byråkrater i det hele landet. Man har jo ikke redusert antallet råd og utvalg. Tvert imot.
En har jo faktisk økt byråkratiet betydelig. Og det en påstår er en reduksjon av byråkrati på lokalt plan, rådhus og rådmenn, det er jo realiteten å strippe mange av de små kommunene for viktige velferdstilbud og viktige tiltak for befolkningen i de kommunene.